Jeg ser ikke det først. Der var det. Natalie. Å nei, du kjører på den. Der kjørte du på den. Vent da, jeg skal snu og hente den. Ok. Den ligger. Det minner meg når jeg kjørte radiobil. Ok, tar du? Ja. Det blir litt nærmere. Skal jeg av? Ja. Au. Beinet mitt, det kjennes som jeg blør. Fytti katta. Ja, du tar plassen. Nei, det skjer sånn. Hva kjører du med? Så vidt. Åh, nei. Det var det meg, jo. Det gjør vondt ennå. Dritvondt. Sjekk meg blør, da. Jeg tror ikke jeg blør. Det er syden. Se, du blør. Nei. Se, skadet meg. Skikkelig mye helt naken, men plutselig krasjer vi, og jeg... Jeg bare filmet i 2 minutter.